Den gangen Ola spilte i musikalen Alexander, så hadde han en søster i Kari Gjærums skikkelse. Og det er nettopp Kari Gjærum som skal være neste artist ut her i kveld. Hun har stått i Grand Prix-koret hele 8 ganger tidligere. Men i år så er det altså første gang hun er med i Melodi Grand Prix som soloartist. Kari har en allsidig musikalsk bakgrunn med sine 5 år på Musikkonservatoriet og Operaskolen. Og hennes allsidighet fikk hun da også absolutt presentert i musikalen Les Misérables, der hun hadde rollen som Fantine. En mor som har det grusomt og lider fælt hele tida. Men de 4 siste månedene hvor hun spilte i Les Misérables, så var hun faktisk gravid på ordentlig. Det er hun fortsatt, og da hun ble forespurt om å gjøre Barneøyne, som hvor hun også da har en morsrolle her i Grand Prix i kveld, så er det klart at dette blir et veldig personlig bidrag fra Kari Gjærum. I tillegg så er Jannicke Øynes, som var Karis datter i Les Misérables, med på scenen her i kveld, så her blir det mye kjære mor også da. Kari er også en av de som har sunget og vært interessert i musikk helt fra hun var liten av. Men den gangen hun vokste opp på Notodden, så var visstnok ifølge Kari det hippeste radioprogrammet, det var Trafikk og musikk. Så da har Kari da ikledd seg sort trikot og danset for familien til Oddvar Folkestads toner og platevalg, så må det i hvert fall ha blitt en hel bråta med tango, vil jeg tro. Barneøyne, som er da melodi G, som Kari skal fremføre her i kveld, det er en melodi om den gjensidige trøsten mellom mor og barn. Teksten er skrevet av Eva S. Jansen, melodien av Robert Morley. Solist er altså Kari Gjærum med melodi G, Barneøyne. Som sol og regn er dagen din. Du søker trøst i mine armer. Jeg tørker dine tårer bort, og alt det dumme glemmes fort. Du er like god som alle andre. Lille venn, slipper skjelven inn. Det er som du